Vi skal lese et lite skriftsted, og så skal vi lese det som er nøkkelordet fra salme 32, 8. Og det kan vi begynne med, en ganske enkel setning der, i salme 32, vers 8. «Jeg vil lære deg og vise deg den veien du skal vandre. Jeg vil gi deg råd med mitt øye.» Det er nøkkelen som åpner døra i formiddag til at den hellige ånd kan gi deg et personlig budskap. Det som er så bra med Guds ord, det er at med så mange forskjellige mennesker, med forskjellige mennesketyper, vi takk og lov for det, ellers hadde det blitt veldig kjedelig, og vi har mange forskjellige livssituasjoner, og så i en preken, vet du, så kan den hellige ånd ta og så vrir han og vinkler det sånn at det passer perfekt til den enkelte, sånn at alle sammen kan få manna åndelig mat inn i sin livssituasjon. Det er det som er så fascinerende med Guds ord, at det er levende. Det er ikke noe som er statisk, men det lever. Så jeg vil lære deg og vise deg den veien du skal vandre. Og det betyr jo at det er jo ikke noe stillstand. Gud har jo ikke kalt oss til å være statiske påler, vet du. Selv om noen er søyler i Guds rike, som vi sier, så har det en annen betydning. Men det at vi skal vandre, han gikk omkring og gjorde vel, står der, vet du, om Jesus, og helbredet alle dem som var underkuet av djevelen. Han gikk omkring og gjorde vel. Og det er jo så flott med dette navnet, pinsebevegelse. Pinsebevegelsen. Det hadde vært tragisk om det hette pinsetilstanden, eller noe sånt. Det hadde vært begredelig, men det er en bevegelse. Og det hadde vært fra 1900-tallet, så har vi sett denne rike historien til pinsebevegelsen. Takk og lov, pratet med en pinsepastor et helt annet sted i landet. Han, det var ikke Guds rike, det var bevegelsen. Det var liksom det han var opptatt av, vet du. Men, og det er jo lov å være tro mot sin egen bevegelse, men bevegelse er noe veldig fint. «Jeg vil lære deg å vise deg den veien du skal vandre. Jeg vil gi deg råd med mitt øye.» Og da må vi lese tekstavsnittet, for i dag det står i Markus kapittel 8, og vers 22-26. Markus kapittel 8 og vers 22. De kommer så til Betsaida, og de fører til ham en blind mann og ber ham røre ved ham. Han tok da den blinde ved hånden og førte ham utenfor landsbyen. Han spyttet i øynene hans og la hendene på ham, så spurte han, «Ser du noe?» Han så opp og sa, «Jeg ser mennesker, for jeg ser noe like som trær gå omkring.» Så la Jesus hendene på øynene hans igjen. Da så mannen klart og var helbredet. Han kunne se alt tydelig, og han sendte ham hjem og sa, «Du skal ikke gå inn i landsbyen eller fortelle det til noen i landsbyen.» Amen. Her har vi essensen av de poengene som ønsker å overlevere det i formiddag, i dette tekstavsnittet her. Det skjer jo alltid på et sted. Det er et sted som er kalt der, altså. Og det ser vi gjennom hele Bibelen, at skal det skje noe, så skjer det på et sted. Og det må jo skje. Det som skjer, det skjer jo på et spesifikt sted. Har du tenkt på det? Du som er gift, og kanskje vært gift i 20 år, 50 år. At hadde du ikke vært der, på det stedet, akkurat der for 50 år siden, og truffet kona di eller mannen din, så hvor hadde du vært hen da? Arel Edvardsen, han var jo litt tøff. Jeg vet ikke om jeg hadde tort å gjøre det han gjorde på kvinnekonferanse på OKS for mange, mange år siden. Den har dere sikkert hørt. Pakka, fullpakka sal med kvinner, vet du. Så går han frem, og så sier han at «Jeg hadde ikke hatt Okari», sa han. Pause. «Så hadde jeg vel hatt deg, ja, nei», sa han. Da er du tøff, altså. Det er på kvinnekonferanse. Jeg vet ikke hvordan det der gikk, men han overlevde. Ja.
Men det forunderlig, og man får jo aldri vite om hva var tilfeldig, og hva var gudfeldig, og hva var midt imellom, og alt dette her. Vi er her vi er. Men det er noe sånn at den ektemaken vi har, den traff vi på et sted. Der, akkurat da, på det årstallet, så skjedde det der. Så ble vi jo åndstøpt, eller vi, først ble vi frelst der også. Og Gårdeskje har jo en regle på det der, hvor han ble åndstøpt. Det var bak frikirka i Halden i 20 minus, eller noe sånt. Det var jo 10 over 8, jeg husker ikke detaljene der så, men han har hele regler på det. Han husker det hvor han ble åndstøpt. Det skjer jo alltid der. Og sånn var det at Gud talte til Moses om at han skulle bygge arken og tabernakel og alt det som skulle høre til der. Og nådestolen skulle han bygge. Og så sier Gud til Moses at, «Og jeg vil tale til deg der», sier han. «Fra over nådestolen, der vil jeg tale med deg.» Et bilde på Golgata, og i dag taler Gud gjennom sin sønn Jesus Kristus, gjennom Golgata-verket, det som skjedde der på Golgata. Så ting skjer jo alltid der, og vi kan si det at Gud kan møte meg hvor som helst, og han er alle stedsnærværende, og det kan vi bare sette to streker under og si det er sant. Selvfølgelig er Gud det, og han kan møte oss om vi er langt ut på vidda, eller i en by, eller hvor som helst. Men når han møter oss, så skjer det jo der. Der vi er, på et sted. Så steder er viktig for Gud. Og den gangen så var det viktig med tabernaklet, og når det ble bygd, så før det ble bygd, så var det en mellomløsning, og det var åpenbaringsteltet. Der gikk Moses ut, og der i teltet, der senka skystøtten seg. Den senka seg ikke liksom andre steder, men akkurat der over det teltet. Og når Moses reiste seg, gikk Gud, da var det et guddommelig møtested. Der, spesifikt på det stedet. Vi har alle vårt et der. Om det er 2 meter unna der du er nå, om det er 2 kilometer, eller om det er 2 mil, eller på den andre siden av kloden, det er alltid et der. Og hver eneste dag så finnes det et der for oss som heter lønnkammeret. Og der i lønnkammeret, det er der vi finner og drikker av livets kilde. Det er der vi øser av visdommen. Det er der han gir oss råd med sitt øye. Det er der vi kjenner at vi har kontakt med Gud, og at vi har fellesskap og samfunn med han, der i lønnkammeret. Så det finnes ikke lenger noe åpenbaringstelt. Det finnes noe som er mye bedre, for den nye pakt er enda bedre enn den gamle pakt. Det er at vi hele tiden har et sted som heter vårt lønnkammer, og det kan jo være mange steder. Det bærer mye med oss overalt, men vi trekker oss tilbake, gjerne på et fysisk sted, eller et rom, eller ute i hagen, og så har vi en liten bønnestund, og der taler vi med Gud. Det er et velsignet der for hver enkelt av oss. Jeg vil lære deg å vise deg den veien du skal vandre. Jeg vil gi deg råd med mitt øye. Så du har tabernaklet som var et guddommelig der. Du har nådestolen. Og så har du et annet eksempel som vi leser i første kongebok om Elias. Og da må vi ta oss tid til å lese litt fra første kongebok kapittel 17 og vers 2. Og Herrens ord kom til ham, og det lød så: «Gå herfra, ta veien mot øst, og gjem deg ved bekken Krit øst for Jordan. Du skal drikke av bekken, og jeg har befalt ravnen å gi deg mat.» Så gikk han og gjorde som Herren hadde sagt. Han gikk til bekken Krit øst for Jordan og oppholdt seg der. Så det var et der for Elias. Ravnene kom til ham med brød og kjøtt om morgenen, og de kom med brød og kjøtt om kvelden, og han drakk av bekken. Så der er ditt der, der er forsørgelse. Der er gjennombrudd. Der er Guds mirakler. Der er det du trenger til. Der. Sånn var det på Moriahøyden, og Gud kalte Abraham. Så sa han til Abraham at du skal dra der til det stedet der, Moria-landskapet, Moriahøyden. Og så kom han der, og så begynner Gud å tale om Moses, nei, Abraham. Begynner å profetere, vet du, han taler profetisk, da han løftet sine øyne og så stedet 3 dager før han kom dit. Der så han stedet langt borte, og på slutten av 1. Mosebok 22, som denne beretningen står i, så står det der at på Herrens berg skal han la seg se. På engelsk så står det så fint, vet du, «On the mount of the Lord, he shall provide».
Der skal Herren forsørge, altså. Så det der. Og det det som det tragiske, det det at hvis vi står stille, hvis vi har begge beina godt plantet på bakken, så står vi stille. Folk synes, ja, det fint, vet du. Må ha begge beina godt plantet hjem. Men da står vi faktisk stille. Vi må bevege oss. Og Herren, han gir oss råd med sitt øye. Jeg vil lære deg å vise den veien du skal vandre. Derfor så kan du ikke ha begge beina godt plantet på bakken. Du må løfte det og sette det foran det andre, sånn at du kan vandre. Jeg vil gi deg råd med mitt øye. I vers 7 så står det, men da det var gått en tid, tørket bekken bort, for det kom ikke regn i landet. Og der er det mange av oss som kan kjenne oss igjen når vi ser oss tilbake i livet, at av og til så tørker bekken opp. Og da kan man velge å gjøre noe lurt, eller man kan gjøre noe veldig dumt. Hvis man gjør noe veldig dumt, så er det bare å bli ved den bekken som er tørket opp. Og så tørker man opp selv. Og så blir man fryktelig tørst, i verste fall så kan man dø der. Ja, men Gud sa i 1907 at jeg skulle gå der, og det var veldig sterkt den gangen, så begynner meg til Masta, så går jeg ned med skipet. Det veldig dumt. For av og til så det sånn at bekken tørker opp, av og til det sånn at Gud på en måte tvinger oss videre, for at han vil at vi skal være i bevegelse. Sånn det fysisk, at det veldig sunt å være i bevegelse, og trimme og bevege seg. Hvis du bare sitter på kontor, så det lurt, vet du, å ut og jogge litt, eller sykle litt, eller gå en tur i skauen, eller gjør et eller annet som at du får bevegt kroppen din. Da lever du lenger, og du har det bedre. Akkurat samme prinsipp det åndelig. At når du i bevegelse, åndelig sett, når det gjelder i Guds rike, ja, da blir det sunnhet, da blir det liv, da blir det helse, da blir det frelse. Når man i bevegelse. Så vi leser videre at i vers 8, da kom Herrens ord til ham, takk og lov for Guds ord, og det lød så, stå opp og gå til Sarepta, og lever alt du ikke trenger, så kan du få... Det dagens reklame for Sarepta, brukthandel oppe i Froland, har du noe ikke du trenger, så gå dit, og vite at det går til misjon. Takk og lov. Stå på gå til Sarepta som hører til Sidon og bli der. Jeg har befalt en enke der å gi deg mat. Han sto opp og gikk til Sarepta. Da han kom til byporten fikk han se en enke som gikk og sanket ved. Han ropte på henne og sa, hent litt vann til meg og en skål så jeg får drikke. Av og til når Gud kaller oss der, så det ingenting. Men bare du har tro, så trenger man ikke, det ikke penger man trenger tro, vet du. For å utføre ting. Da hun nå gikk for å hente vann, ropte han etter henne og sa, ta med deg et stykke brød til meg. Frekkingen, vet du, her tenker, det hadde vært oppslag i avisene, vet du, at predikant utnytter fattig enke. Da sa hun, så sant Herren din Gud lever, jeg eier ikke en brødbit. Jeg har bare en håndfull mel i krukken og litt olje i kruset. Nå går jeg her og sanker et par stykker ved for å gå hjem og lage det til for meg og sønnen min, så vi kan ete det og dø. Men Elias sa til henne, frykt ikke, gå hjem og lag det til, som du har sagt, lag bare først et lite brød til meg av det, og kom ut til meg med det, siden kan du lage noe til deg og sønnen din. For så sier Herren Israels Gud, melkrukken skal ikke bli tom og olje i kruset, ikke mangler olje helt til den dagen Herren sender regn over jorden. Hun gikk og gjorde som Elias hadde sagt, og de hadde mat, både han og hun og hennes hus i lang tid. Hun gikk og gjorde det som han sa. Hun gikk, hun bevegte seg. Hun sto ikke der stiv som en påle og tenkte at nå dør jeg, men hun begynte å bevege seg. Det fantes et der for hun, det fantes et der for Elias. Først ved bekken Kitt, og så siden til Sarepta. Sånn var det jo at det fantes et nevagjort i Rama, der David rømte til, og der var det åndsutgydelse. Ingen andre steder, men akkurat der var det åndsutgydelse. Derfor så når til og med Saul kom, som hadde ikke de beste motivene, så ble han tatt av den åndsutgydelsen som var der på det stedet. På avstand så var det ikke sånn, eller når han nærmte seg så ble det jo sterkt, men når han var langt borte derfra så var han ikke berørt av det. Men der på det stedet, der var det et kraftfelt. Det finnes kraftfelt i våre liv. Og det beste og det største og det som er mest
nærliggende, det hver eneste dag i lønnkammeret. Der får du kraft i ditt lønnkammer. Så det jo andre steder og ting i det visionære, eller når det gjelder menigheter og det som har med kallelse å gjøre, som der et der for det. Jeg husker tilbake i 2017 eller noe sånt, så begynte Gud å tale til meg om denne menighetsplantning som i dag en realitet. Og da talte Gud gjennom en nattlig drøm, og så ser jeg et sted som var nær sjøen. Og det kunne jo være litt diffust, men det ga meg en pekepinn, og jeg kjente igjen området rundt Fevig og sånt, som vi havna jo på Fevig et år, eller en vinter, med møter der på Strandhotell Fevig. Før Trunke kom og sa at nå har vi har lokaler til dere her i Grimstad, vet du. Men vi var et år der før, og grunnen til at vi havna på Strandhotell og ikke andre steder i Arendal eller hvor som helst ellers, det var det at jeg hadde en nattlig drøm som jeg følte og kjente var fra Herren, at det skulle være i kjøkkanten, det var helt ute med sjøen på Sørland, altså, og derfor så søkte jeg og så et bygg som lignet veldig på et bygg der på Blombakke på Fevig, som er reven nå, men der så jeg dette her todelte bygget med treningsapparater i den ene delen og et menighetslokal i det andre, så jeg fikk en forståelse at vi skal trene mennesker, der har du bibelskolen og så har du menigheten som menigheten og så, ja, men vi, det jo revende i dag, vi havna ikke der, men vi begynte jo der, og det var det som satte meg i bevegelse, ikke til Froland eller Arendal eller Tvedestrand eller andre steder, men det var et der for meg som var veldig viktig for Gud, og det var veldig viktig for meg å treffe blinken på det der, at det var der vi startet, det var der vi havna, og så ble det Grimstad. Det var et der. Og jeg tror at kanskje ikke jeg hadde hatt like mye gjennombrudd et annet sted. Hvis det hadde, nei, nå går jeg til Sogn i Fjordane, og så trykker jeg på, Gud har gitt meg en salvelse, han har gitt meg gaver, jeg kan preke alt det der, men det noe med koblingen av stedet og mannen, eller stedet og gavene, det blir sånn en dobbelt synergi og effekt når du kommer på det rette stedet. Amen. Derfor så tror jeg vi velsignet, fordi at jeg kom på rett sted. For min del, det var mitt vitnesbyrd. Og sånn det jo med tiltalen om Oslo, så kunne jeg gjort eller plantet menighet hvor som helst det, i teorien. Men det fantes et der som ble lagt ned i min ånd, og det i Oslo som jeg i full gang med nå. Og det sånn oppløft, og det så vind i seila. Det så trøkk der i Oslo, fordi at det mitt guddommelige der. Og da kommer vi tilbake til hvordan hamner du i ditt guddommelige der? Salme 32:8, jeg vil lære deg og vise deg den veien du skal vandre. Så Gud, han vil gjerne ha en finger med i spillet på hvor du vandrer, hvor du går, hvor du på vei hen. Jeg vil gi deg råd med mitt øye. Jeg husker jeg prekte over for mange år siden en interessant historie, et vitnesbyrd om en predikant som hette Tommy Hicks. Kanskje noen av dere, han var født i 1909 og døde det året jeg ble født, 1973. Da han levde den perioden der, han var ikke veldig kjent som voldsomt, men han ble etter hvert litt kjent. Og fikk et gjennombrudd i sin tjeneste. Han var en ganske enkel og vanlig evangelist. Han hadde holdt på i Los Angeles med møter og sånt. Det jeg forteller nå, det kan du google på internett og finne historien hans. Så jeg hørte en preken for mange år siden av en annen predikant som hadde litt mer krydder, litt imellom linjene enn det du kan finne på nettet, som fortalte litt hvordan gangen var, hvordan han fikk sitt gjennombrudd. Så jeg refererer litt til det. Og da var det sånn at han hadde møter der i Los Angeles, og så begynner han å kjenne Argentina. Han må til Argentina, og han vet ikke hva, men han bare må til Argentina. Og litt sånn følelse, vet du, med Philip i Samaria, at han har full vekkelse og gjennombrudd der, og så kommer Gud og sier, nei, nå skal du ned på en øde vei mot Gaza. Hvorfor skal jeg det? Jo, for det finnes et der. Så han begynte å kjenne på Argentina. Så han hadde ikke penger til flybillett, han bare visste han må komme seg til Argentina. Han var ganske enkelt skudd sammen, han bare ville lyde Gud uten å vite hva han gikk til.
Så han tenkte at jeg må komme til Argentina, og Gud hadde mant han til dette her, han lå med det om netten og sånn, og så hadde han ikke penger, og han ventet og ventet, ingen penger kom. Til slutt så bare gikk han på flyplassen i tro. Gud, har du sagt Argentina, jeg har ingen penger, jeg har ikke penger til flybilletten. Så går jeg bare i tro, så han sto der i køen til skranka til å få kjøpe billett på flyplassen, og så kommer det hen en person med en konvolutt og tar han på skuldra, altså. Og så var det akkurat beløpet til flybilletten der. Så kunne han gå inn på flyet og få seg billetten der, sånn. Og så sitter han på flyet, han aner ikke noen ting. Hva skal jeg gjøre i Argentina? Han bare kjenner at det er et der i Argentina som han må gå til. Og så får han et ord, men det er ikke et ord som er i Bibelen. Han visste ikke hva det ordet betydde, for han hadde ikke hørt det før. Og det var Perón. Perón, noen av dere kjenner de navnet, for det var ikke et ord, det var et navn. Perón, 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 det var det eneste han hadde å gå etter, så han går til Argentina. Flyr til Argentina, han kommer ut av flyet, ut av flyplassen, der står det taxier, og så går han til en taxi, og så sier han til taxisjåføren, kan du ta meg til Perón? Perón, sa han. Ja, kan du, han visste ikke hva det var for noe en gang, ifølge den predikanten som fortalte denne historien. Ja, er du sikker på det liksom? Jo, ta meg dit. Ja, så du er til palasset, du. Og så viste seg det at Perón, Julian Perón, det var jo presidenten i Argentina. Og det årstallet var 1954. Og han kjører til regjeringskvartalet der, og regjeringsbygget, og han setter han, og han kommer inn i en foyer, eller en sånn mottag der, sånn, og der er det en mann i dress og sånn, og han går frem der. Jeg skulle gjerne snakke med Perón, sier han. Ja, frem med svær portugal, har du audiens, har du avtalt, så har du avtale her. Nei, han hadde ingen avtale. Nei, da kan du bare glemme det, sa han. Kan ikke komme her og snakke med presidenten sånn uten videre. Jo, men han kjente det at han måtte det. Nei, det går ikke, sa mannen, og høflig liksom avviste han. Og så slår han boka sammen, og så går han bort over korridoren, og så halter han. Og så står Perón der, han har fått sitt avslag, og må en grunn gå ut av bygget og forlate bygget. Og så ser han det at han halter, og så sier han, som den frimodige, typiske evangelisten han er, så sier han det. Du, jeg ser du halter. Ja, han gjorde det. Har du noe feil med beinet? Ja, han hadde noe, og så var det et eller annet problem han hadde med beinet da. Han var syk. Kan jeg få lov å be for deg? Ja, det kunne han jo. Og så ba han for beina, så ble han momentant tilbredet der og da. Og da våkna denne her vakta, eller hvem han nå enn var som jobbet der. Sånn. Så han sa, du, kom tilbake i morgen, så skal jeg se for det for noe, sa han. Om du kan treffe Perón. Så kom han tilbake neste morgen, så sier han der fyren, du, jeg ordnet noe her. Du kan få lov å treffe presidenten. Så kommer Hicks inn til Perón, presidenten, og har en samtale med han. Og så sier han som så at jeg skulle gjerne hatt møter og et korstog her i Argentina, her i Buenos Aires, og jeg skulle gjerne låne stadion her til 25 000 sitteplasser. Nei, det gikk ikke, sa han, for det var noe etter Marshallhjelpen og alt dette her etter 2. verdenskrig, og de hadde noen regler på å ikke samle så mye folk. Og, så det var det noen lovverk på, så det kunne han dessverre ikke. Så det var nei. Jaha. Så var det ikke mer å gjøre med det. Og så var det jo sånn at Perón, han hadde en forferdelig lidelse, hudsykdom, en eksem, som gjorde at på de årstallene der, så ville han til og med ikke ta bilder offentlig, fordi at han hadde så store plager i huden sin. Så satt han ned og klødde seg litt på armen på grunn av denne eksemen. Så sier Tommy Hicks da, etter han har fått avslag, at ser du klør deg på armen der, sa han. Ja, han hadde denne forferdelige eksemen da. Kan jeg få lov å be for deg, sa han. Jo, han kunne jo det. Og så ber han, legger handa på han, så ber han for ham. Og der og da i et nu, så blir han momentant tilbredet, han får som babyhud over hele kroppen. Da var det ikke mange minutter det gikk før han hadde tillatelse og underskriften på at han kunne få låne auditor, eller arenaen der til 25 000. Og der hadde han møter. Det kom så mye folk at de fylte det med en gang.
Så når jeg måtte over på fotballstadion som tog 110.000 mennesker, skjedde juli 1954, det det Hurricane fotballstadion. Over x antall uker der, så var det totalt 3 millioner besøkende, og i løpet av den perioden der så hadde de 300.000 decision cards. Dette var i 1954, og mye av det som begynte der er mange som relaterer tilbake for alt det fantastiske som skjer i Argentina og Sør-Amerika. For øvrig så er det jo megamenigheter på en million medlemmer og så videre, og der, eller flere hundre tusen medlemmer, og der er så mye sterkt som skjer der nede de kan. Med vår venn her Tor Inge, vet du, han har vært der i de områdene, så han kan fortelle mye om det, at der er vekkelse på gang på det stedet der. Men nå skal ikke all æren gå til Tommy Hicks, men det var i hvert fall, han var med på å skape og starte noe der sånn, fordi at det fantes seg guddommelig der for Tommy Hicks. Etter han hadde vært der, så ble det jo kjent, han ble jo veldig kjent, sånn at og så reiste han til Russland. På den tida der under Sovjet eller Russland, så var det uhørt at du kunne forkynne evangeliet. Han greide det jo, og da opptakte Full Gospel Business Fellowship International. Klubben, vet du, det er forretningsmennene, opptakte han, og han fikk et skikkelig gjennombrudd i sin tjeneste der. Det var fordi at det fantes et der, og så var han lydig på å bevege seg der. Og det er jo sånn at jeg vil lære deg og vise deg den veien du skal vandre. Jeg vil gi deg råd med mitt øye. Og da er vi tilbake ved husets inngang. Da skal vi tilbake, og så skal vi avslutte der som vi begynte i teksten om denne blinde mannen i Betsaida. For at i hans sitt liv og i hans situasjon så virker de samme prinsippene som jeg preker om her. Det var det at i Betsaida så var det en blind mann, og de fører han til Jesus. Han tok da den blinde ved hånden og førte ham utenfor landsbyen. Og hvorfor skulle han føre han på utsida av landsbyen? Jesus kunne jo helbrede der og da. Og så er det så merkelig med Jesus, for at han sjelden kopierer det han har gjort tidligere. Han kan gjøre det kanskje et par ganger, og så gjør han noe nytt. Og så gjør han det annerledes. Og vi mennesker, vi vil jo at det skal være sånn, og sånn, og sånn, og sånn. Vi liker å være litt sånn forutinntatt, og at det skal gå etter vår plan. Jesus, han var litt uforutsigbar av og til. Før ut denne hendelsen så leser vi noe i Markus 11:20 som Jesus sa. Så begynte han å refse de byene hvor de fleste av hans kraftige gjerninger var gjort, fordi de ikke hadde omvendt seg. Ved deg, Korasin, ved deg, Betsaida. Samme byen som vi leser om i denne beretningen. Dersom de mektige gjerninger som er gjort i dere var blitt gjort i Tyrus og Sidon, da hadde de for lenge siden omvendt seg og kledd seg i sekk og aske. Det sier jeg dere, Tyrus og Sidon skal få det tåleligere enn dere på dommens dag. Og du, Kapernaum, som er blitt opphøyet like til himmelen, like til dødsriket, skal du bli nedstøtt. For dersom de kraftige gjerninger som er gjort i deg var gjort i Sodoma, da var den blitt stående til denne dag. Det sier jeg dere, Sodomas land skal få det tåleligere enn du på dommens dag. Så her har vi tre steder. Korasin, Betsaida, og holdt på å si Kardemombi med Kapernaum. Kapernaum. Jeg tror ikke Kardemombi hadde kommet under dommen, sånn. Men der var de så snille. Bare du er grei og snill, så kan du gjøre forøvelig hva du vil. Det er litt sånn. Litt sånn i kristenheten i dag, som derfor trenger vi profetrøstene til å røske litt. Det er en annen prekken. Men der i Betsaida, der var det nesten uttalt som en forbannelse om det vi som fikk en tre. Altså der var døra stengt og toget gått. Der i Betsaida, det var ikke stedet for å bli helbredet lenger.
Så Jesus han tar denne blinde mannen på utsida av landsbyen, ut av Betsaida, trolig fordi det var så fryktelig mye vantro der inne. Så han tar han ut av de der ekle, dårlige vantrosmiljøet, ut på utsida av leiren eller byen, om du vil. Og så får han ham på utsida, det var folk der også. Men han tog han ut fra det stedet. Det er noe med det stedet der. Det er noe med stedet. Han tok da den blinde ved hånden og førte ham ut utenfor landsbyen. Jeg vil lære deg å vise deg den veien du skal gå. Jeg vil gi deg råd med mitt øye. Det var akkurat det han gjorde her. Han spyttet i øynene hans. Og vi vet du som er pene, pyntelige pinsevenner, jeg regner meg som pinsevenn selv, så vi er, ja, men han kan da umulig, ja. Spytte han i det. Nei, det går ikke, han har tatt litt spytt på sånn, men det står jo ikke det han spytter, jeg tror at faktisk han pui midt i øyet. Du vet, for det første så kunne denne blinde mannen ha slått seg vrang, vet du, på vei ut. Jesus, du har helbredet alle her på flekken, du kan helbrede, jeg går ikke ut på utsida liksom, du får helbrede meg her. Men han fulgte med uten å protestere. Og så kommer neste testen. Han blir spyttet. Han må jo ha spyttet to ganger da, vet du. Det er to ganger. Så tre der fikk jeg, vet du, sånn optikker, og så da er det sånn der trykk, sånn der, buff, og da rykker du til, vet du. Da blåser noen i øyet, liksom. Han blir spyttet i øyet. Tre der fikk han, vet du, i øyet. Å, kjære tid. Da visste han, nå kommer det en til. Da kunne han sagt, nei, nå holder det. Nå går jeg heller inn i metodistbevegelsen, altså. Dette orker jeg ikke mer. Jeg klarer ikke dette her. Det får maken, liksom. Men han var med, og det er det som er gangen i det med Tommy Hicks sitter på flyet, får et ord, han vet ikke hva som skal skje, så må du gå troskrittet. Sånn er det vi vet i Oslo, jeg vet jo ikke hele bildet, jeg må bare gå troskrittet, og så blir veien til underveis, men jeg vet at dette er veien, gå på den. Det har jeg hørt, og det vet jeg, så gjør jeg det da. Og vi får ikke all informasjon på forhånd, vi må bare henge med, for han lærer oss den veien vi skal vandre, og han gir oss råd med sitt øye. Og så skjer det noe til at han så opp og sa, eller han spyttet i øynene hans og la hendene på ham, så spurte han, ser du noe? Skulle du tro han var norsk han er, altså, for han var veldig treg til å liksom ta imot, for det. På gresk så står det faktisk, det kan se ut som på gresk grunnteksten, at Jesus han spurte ikke bare, ser du noe en gang, men han gjentok, han spurte flere ganger, ser det ut som etter grunnteksten. Han fortsatte å spørre, ser du noe nå? Ser du noe nå? Ser du noe nå? Nei, ser du noe? Liksom, nei. Og han la hendene på. Han ga ikke opp. Eva hadde et visdomsord over kaffekoppen her om morgenen, og så sa hun det. Jeg må bare ikke stoppe, sa hun. Jeg må bare holde på. Jeg må ikke stoppe. Du må bare være ute, du må bare holde på. Ikke stopp. Ikke stopp. Og gjennombruddet ligger i det å ikke stoppe. Om det er det ene eller andre. Planter du menigheter, så er det beinhardt, men du må bare ikke stoppe, du må bare gå på, og er det få folk på møte en dag, så går du på til neste møte, og så kjører du på. Du må bare ikke stoppe. Sånn er det med å be for syke. Du må ikke gå i kjelleren, vet du, om du har vært for fem stykker som ikke blir friske, men du må bare gå på, for den tiden blir frisk, og så må du bare fortsette, du må ikke stoppe. Og Jesus, han stoppet ikke, han bare fortsatte å be for denne mannen her, eller han la hendene på ham. Og det viser jo at Jesus ble et sant menneske, for han var avhengig av Hellige Ånd. Han kunne ikke være allvitende, så han måtte spørre, fordi han var et menneske som også en periode, og var avhengig av Hellige Ånd. Ser du noe, sa han? Ser du noe? Han så opp og sa, jeg ser mennesker, for jeg ser noe liksom trær går omkring. Og da kunne vi ha sagt at da får du bruke briller forresten, og det var jo flott med at du ble så bra i hvert fall. Men Jesus, så la Jesus hendene på øynene hans igjen. Da så mannen klart og var helbredet, og han kunne se alt tydelig. Det gjelder å ikke stoppe. Det er en leksjon fra det, og den andre leksjonen, det er det at vi må hengi oss til Jesus og stole på ham. I samme salme 32, vers 10, så står det, den ugudelige har mange plager. Men den som setter sin lit til Herren, omgir han med miskunn. Den som setter sin lit til Herren.
Tommy Hicks satt sin lit til Herren på det flyet der. Jeg for min del, jeg må bare velge å sette meg lit til Herren om ikke alle ting på plass. Jeg må sette meg lit til Herren. Fordi han gir meg råd med sitt øye. Og det et sted, et nydelig sted, det lønnkammeret. Lønnkammeret vårt. Et nydelig sted. Kan ikke du komme opp på piano, Eivind? Skal vi, du kan begynne litt også for med de andre etter hvert. Det et nydelig sted. En Edens hage i vårt hjerte. Det som ble ødelagt av synd den gangen, det har Jesus gjenopprettet. Og så det et nydelig sted. I dag så snakker det om sånn der kunstig intelligens og metavers, at du tar på deg sånn VR-briller, vet du, så det jo i et annet verden, avatar-verden. Så går du inn og ut av verden, du kan være i to verdener. Sånn blir det etter hvert, sier det da. Men velkommen etter, vi har levd i to verdener så lenge vi har vært frelst med, vet du. Vi går inn og ut, og han gir oss føde. Vi er borgere av et rike, selv om vi er borgere av verdens, eller denne verden også, så vi er borgere av et annet rike. Og det et nydelig der, som vi en gang skal dra til og aldri vende tilbake. Så skal vi være der for alltid. Men forløpig så vi litt sånn spalta, for vi på en måte må forholde oss til to verdener, den himmelske og den jordiske. Men så tar vi med oss den himmelske verden inn i vårt jordiske liv. Det så vidunderlig. Men jeg har et ord som jeg aner ikke gjelder til. Det kan være et menneske eller en håndfull, det vet jeg ikke. Og resten av oss får bare la det gå forbi, men jeg sier det i ordet. Og du har sikkert hørt det at mennesker som velger å være på et sted som ikke trives på det stedet, men man ønsker å gjøre en forskjell, så velger man å være der, så har man ambisjoner, visjoner og håp om å forandre det stedet. Og så går året, så oppdager man at man klarer ikke det. Det er kanskje heller vi som blir forandret til det negative. Hvis en blomst skulle plante seg i et dårlig jordsmonn og si det at her skal jeg stå, her skal jeg vokse, og så skal jeg forandre jordsmonnet. Så skal jeg la det bli rikholdig god jord for det at jeg velger å stå her og være en forskjell. Da vet vi alle at det går ikke. Den blomsten vil bli skanten og skral og visne etter hvert, for det ikke næring i det jordsmonnet. Tilbake til frasen at jeg velger å være et sted for å påvirke. Det høres fint ut, men fungerer sjelden aldri. Skjønner det den, forstår det den som kan? Hvis du er her og kjenner deg truffen av det, så vil jeg gjerne be for deg etter møtet her. Så skal vi be en bønn for oss alle sammen her inne nå. Ja. Kom klar du, og så skal jeg bare be en bønn. Far i himmelen, jeg takker deg, Herre. Jeg takker deg, Herre, for at du har berett et sted for oss i himmelen. Takk, Jesus, for at du bereder et sted for oss nå, Herre. Takk for at du også har berett ferdiglagte gjerninger for den enkelte oss. Takk, skjønne Jesus, for at det et sted for oss alle sammen, Herre. Et sted der vi trives så usigelig ved. Et sted der det gjennombrudd, der det bevegelse, der det blir liv, der det glede. Et sted, et sted. Så ber jeg, gode Hellige Ånd, om at du må åpenbare for hver enkelt av oss. Alle de stedene, du gir oss råd med ditt øye, sånn at du lærer oss hvor vi skal vandre. I Jesu navn. Washeto lokona. Jesu la kala kashendi kala rasaidia. Esu tole resi pala la kaidi ketoni. Ewa la kaidi. Esu la mata shota la rasito korosa. Sentu lokorika chakaidia.
el cuna. Și tu ele mă tocă la maci ca ciuala la saidia, si quar depresie la toi nime cu atta ca la idia. Lonia pașota, lonia pașota, la sana vatina te doi. Som brudgommen drar av sted for å berede et sted for sin kommende hustru, så har jeg beredt et sted i himmelen, sier Herren. Og jeg elsker å berede stedet du skal komme til en dag, men jeg er også beredt så mange andre små steder. På den vandringen du vandrer, så har jeg beredt hvilesteder, rasteplasser. Jeg har beredt steder der du skal arbeide under min salvelse. Der finnes steder, og jeg gir deg råd med mitt øye. Jeg lærer deg den vei du skal gå, for at du skal komme til hvert et sted. Yeshua kala. Hva kala presito loro astika la mataini, jua ele presi kuada, hi mala guanto, washi du ele broshi kala barasaidia, Cristo e sona. Cristo e Shona, le ruasoidia presiando lo coria bagola, giuele mon lo coria tusa malacquanto. Egua, vito se presio lo matandi caccionia, santo e vita presiola precana, oiga pregando cuna, pregna gacuna, yituna la saini. Det har vært min fryd og min glede å forberede disse stedene som jeg har beredt for deg, mitt barn. Og jeg har ventet så mange ganger, og gleden min har vært usigelig når du har kommet til hvert et sted. Noen ganger har du gått forbi, og jeg har forberedt nye steder for deg. Nå har jeg sendt ut mine engler som skal assistere deg, sånn at du kan komme til hvert et delpunkt, hvert et sted, før du kommer til mitt endelige sted. Jeg har litt del. Hva skjedde da? Jeg skulle ha blitt vant på en kjell eller karavant, Shudele wa repressi kalavaidia. Rota koshoni, sitlora prasana, Cristo rostoni levita praiona, seluarde breianda rokoidea vacita, soiga, soiga la bristo, soiga la shosta, rima quanti wala pleri koshana, hina, hina matana, lotina tedoi. Det er ikke alltid du har hatt evnen til å skjønne hvor jeg har kalt deg. Men jeg har sendt mine engler for å hjelpe deg. Og på grunn av... I Guds rike har vi fått en guddommelig ordning som kalles for menigheten. Her sammen med brødre og søstre skal man få åndelig føde, styrkes i nådegaver og få hjelp av tjenestegavene til å komme inn i det kallet Gud har for hver enkelt. I tillegg til menigheten kan man gå dypere og investere i sin vandring med Gud gjennom å ta ett år på bibelskole. Og hos Himmelpartner Bibelskole ønsker vi å gi rom for akkurat det. Et år i et fosterende miljø hvor du får oppleve at livet med Gud ikke bare er en teori, men et levende liv. Bli med og praktisere det du lærer ute i Grimstads gater og ute på misjon gjennom kampanjevirksomhet. Søknadsskjema ligger nå ute på himmelpartnerbibelskole.no. Vi ses til høsten.